Du har altså landet ditt siste kommunestyre. Du har slått klubba i bordet siste gangen. Foreløpig. Det er jo sånn at Thorvald, han har stadig vekk sånn, nå skal jeg gi meg. Dette er siste perioden. Og noen av hver som har vært motstander med Thorvald har jo tenkt at det er på tide. Men han er altså den ordføreren vi har hatt, og kanskje den eneste ordføreren som hadde klart å gjøre den jobben som har gjort for deg. Men så er det sånn at denne kommunen som du er så unektelig glad i, de har på en måte tatt til seg et begrep som vi kaller smart. Jeg har spurt mennesker som har hatt med deg å gjøre, hva kjennetegner Thorvald? Og så er det sånn at hvis du spør mange mennesker, så får du flere svar på noe, og så får du færre svar på andre ting. Og så kunne jeg brukt mye tid nå på å sagt alle de her som ingen svarte. For det er noen som mener at du ikke har tålmodighet. Det er noen som mener at du ikke har selvkontroll. Nei. Men det er mennesker som faktisk mener at Thorvald har en drøss av gode egenskaper. Og det er ulikt vekta etter hvor mange som har svart hva. De har bare fått lov å si én. Én vei. Men det gjør at de mener at du har lederegenskaper, du er ansvarsbevisst, du har mot, du har respekt, du viser omsorg, du er kreativ, du er takknemlig, du har integritet, du viser humanisme. Og så kommer vi til de som blir litt større. Nå har vi humor, en av de som kommer høyt opp, Thorvald. Og det viser du. Det er ikke et kommunestyremøte uten at det kan være litt lun latter. Det er lov å spøke med hverandre, det er lov å tulle litt. Du viser utholdenhet. Det har du gjort, for du klarer jo ikke å gi deg. Nå skal du faktisk inn i det nye kommunestyret. Du er liksom ikke ferdig, og du klarte å komme i posisjon. Målrettethet er det nest største. Er det noe du har vært, så er det det. Du har hatt et mål for vår kommune. Du har hatt et mål for det samarbeidet som skal være kommunestyret. Og du har vist det gang på gang at du kommer dit, men du kommer dit gjennom det som kanskje er det største ordet av det samarbeidet. Det er en drøm å være folkevalgt under Thorvald, fordi du føler ikke at du er fra et annet parti. Du føler ikke at du er en motstander, men han prøver å få det til. Da tar vi en pause, og så kan vi snakke sammen på kryss og tvers. Det har du vært den største forkjemperen for Thorvald, så det er utrolig moro å få lov å være med på. Du har altså utført en fortjenestefull samfunnsgagnlig virksomhet av særlig betydning for din kommune. Vet du hva det betyr? Har du hørt før? Vi er veldig heldige fordi vi får lov å sørge for at Thorvald nå kan bære en medalje. Thorvald, du skal få KS-medaljen. Vi hadde lyst til at du skulle ha den som har noen kriterier som du overoppfyller. Men vi syntes det var morsomt at du skulle få den i Re kommune. Så da har vi ordnet litt. Så skal den egentlig henges på. Jeg ser på det der. Den. Se her. Nei, jo. Så hyggelig da.